Jeg våknet en mandag. Hører alle greit lyden? Hører alle lyden? Ja. Alle har hatt stein i skoen. Hvor ubehagelig det er. Og den steinen trenger meg veldig stor. Veldig liten. Du må ikke tenke at jeg skal bare gå bort hit, så jeg kan sette meg og ta opp den steinen. Jeg er ikke sikker med å gå helt bort dit for å ta opp den steinen. Men det er jo vondt. Og man tenker ikke på noe annet at den steinen må ut. Vet du hva? Sånn er det med bekymring vi også. Så min oppfordring er å få ut den steinen. Få ut den bekymringen. Ja. Matteus 11. 28. Kom til meg, alle som strever mot oss. En gang til. Kom til meg, alle dere som strever og bærer tunge byrder, og jeg vil gi dere hvile. Kom med den bekymringen til Jesus i dag. Legg den fra deg, for den er ikke din. Amen. Jeg ville bare at jeg skulle være med, i og med at Jesus han sa han var der på vaskevannsfatet. Så i dag er det på tide å ta av skoene, få ut steinen, få vaske av føttene og gå videre. Amen. Det är du som ser
timme i lommene. Det er hans godt da. Hans godt da for meg. Jeg vil ha den. Tilbake. De er mine. Jeg har gitt dem. Adgang. Inte meg. Jeg vil at dere skal ut og fortelle det. Jeg vil at dere skal ut og vise hva tøft hver enkelt er litt sånn. Nemlig elsker like vakt som dere elsker. Min Gud. Min majestet. Her er jeg. For dere. Kie madan jesta kuria sikirie, iore iena mataki, iore ia maran jesta kukuenia, imaran isiku, ieria, ieria kueria, ena nataki kie, esta kuria, imaran jesta kurie, ena nataki kie. Så reis dere, og vær min majeste. Se min majestet, i det jeg har skapt, på hver enkelt. Reis dere og brev ut av meg. For jeg er det dere skal gjøre. Jeg er nok. Nok for en hel verden. Samme hva dere ser for en. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Amen. Det er sterke hilsninger som Jesus kommer med. Ta vare på dem og bevar dem. Jeg tenkte det vi sang sist her, uten å ødelegge det budskapet som har kommet, hold det i hodet, men jeg tenker det vi sang her, denne bekjennelsen, at vi er faktisk skapt av ham og for ham. Ikke for oss selv. Og det å bekjenne det og erkjenne det, gjør noe med hjertet. Det gjør noe med måten vi berører himmelen på. En av de første gangene jeg hørte den sangen her, så var det, da var den også på norsk. Og da automatisk så snudde jeg det i hodet selv, uten at noen fortalte meg at jeg skulle gjøre det. Og for meg så tenkte jeg, plutselig kom erkjennelsen av, ja, jeg vet at jeg er skapt av ham, men erkjennelsen at jeg også er skapt for ham. Og det er en helt annen dimensjon enn at det liksom, ja, du er skapt av Gud, du er Guds barn, men du er faktisk skapt for ham til pris for hans herlighet. Vi er skapt fordi han ønsket å skape oss. Fordi han ønsket oss, og fordi han. Og det å ha, jeg tenker neste gang du synger den sangen, så kommer du sikkert til å snu det i hodet igjen selv. Fordi jeg tenker, ja, nei, og ja, jeg må ha det, men jeg må også ha den biten. Og få vridd inn det her at vi er skapt for hans herlighet, vi er skapt for ham, for å gå ut
og leve ut det han har bestemt for oss, da. Så det er utrolig sterkt å være her. Denne helgen er allerede... Men jeg står på beina. Dere ser, jeg bare presiserer det. Dere ser, jeg står, og jeg står stødig. Jeg skal være forsiktig med mine bekjennelser, men jeg har tenkt å stå litt til. Ja, ja. Ah, det er varmt, ja. Det er varmt. Takk, Jesus. Jeg har bare lyst til... dette er ikke et vitnemøte, jeg kommer ikke til å dra noen fram, men var det noen som opplevde at de fikk noe av Jesus i går? Bare sånn, bare vis deg han, hvis du på en måte... Så her er mange hender. Mennesker som virkelig opplever at de har fått noe av Jesus. Og det, jeg tenker... Ikke nøy deg med bare det. Jeg selv fikk i går, og det var jo bare sånn der... Altså, jeg ble jo bedt for, selvfølgelig. Det var jo bare utrolig sterkt. Men liksom det å få lov å ta nye skritt med Jesus, og våge å gå lenger ut, og lenger ut, og lenger ut, og lenger ut, og tenke, oh, ja, ja, ok. Vi er ute, over, jeg sa, uten fallskjerm. Ja. Emne. For dere som har sett denne arrangementsinvitasjonen, så... Det var et litt spesielt bilde jeg valgte. Jeg spør Jesus alltid når det gjelder overskrift. Og når det gjelder bildet, så spør jeg om han kan hjelpe meg med å finne det som, på en måte som jeg kjenner han ønsker å formidle. Så det blir en slags overskrift, men det blir ikke liksom bare å, velkommen inn i Guds godhet eller et eller annet sånt noe greier. Det blir noe som... Og mens jeg på en måte leter etter det bildet som jeg kjenner liksom er rett i forhold til det med hva jeg ønsker å formidle, Så var det mange forskjellige typer bilder jeg fant. Men det bildet her som jeg fant var et bilde av at forhenget revna. Men at det var noe som kom ut. Så jeg har sagt til Jesus, hjelp meg å formidle det jeg ser, jeg ber om at det skal være bedende på at jeg skal få satt ord på det, så jeg får malt det bildet han har lagt i meg. Og ja, vi skal slå opp i Bibel, og hvis du har notatbok, så kommer jeg nok til å ha noen skriftsteder. Hvis jeg ikke rekker å slå dem opp, så noter dem og studerer dem etterpå. Men jeg har lyst til på en måte bare å ta deg med litt sånn... Det startet jo i hagen, sant? Adam og Eva, alt det her. Og så kom jo da det at når de falt i denne sinnen, så måtte de jo kastes ut av hagen, og Gud gråt. Han ønsket aldri noensinne å kaste noen ut ifra sitt åsyn, og fjerne noen ut av det han har skapt, og den planen, og den dimensjonen, og den kjærligheten. Og det å vandre med menneskene i hagen, og kunne formidle sitt hjerte, og kunne formidle sin tanke og sin drøm. Og det å... Den sorgen som han må ha hatt, ved å si at, vet du hva, dere får ikke lov å være her i mitt nærvær mer. Dere kan ikke det, på grunn av synd. Så de blir jo geleidet ut av hagen, og så blir det et skille, et stengsel. Og det stengselet er så massivt at det er satt vakter ved det, og det er ikke mulig for noe menneske å komme igjennom det, å komme tilbake inn i nærværet på noe som helst vis. Synda skaper et skille som gjør at det ikke er mulig å komme inn i det, og på en måte fullt ut få høre fra ham. De må stå på utsida, og de må bare forsøke å følge de instruksjonene de får i den verden de lever i, for å forsøke å opprettholde en form for kontakt med himmelen. Vi leser at det er Guds ånd kommer over en del mennesker og profeter og forskjellige oppimellom, men aldri på innsida. Hjerteforholdet, den indre livet med Gud er et forbudt område. Det er som om det er satt opp et skille, og det står adgang forbudt. Det er
liksom privat adgang forbudt. Kun liksom kun eier, kun spesielt tillate. Du må ha kode for å komme inn. Altså det er som om hele den dimensjonen der den er skjort, den er full av sånn der forbudt. Du får ikke lov å gå inn her. Det er ikke mulig. Og hvis du skal innom her, så må du liksom gjennom alle ting. Og vi har lest, de fleste av oss, om hvordan det hellige presteskapet ble opprettet. Og hvordan det var massevis av prester med skift og masse ordninger og masse ting og tang for å i det hele tatt for kunne eksistere rett på utsida av dette skillet. Og så var det bare en som en gang i året kunne få lov å komme inn, og han måtte komme inn gjennom renselses- og renselsesprosesser og utrolige ting og tang som måtte være, fordi han var et menneske. Og han måtte gå inn med blodet. Soningsblodet måtte han gå inn i det aller helligste. Og det var nødvendig til soning for alle mennesker, for at de det hele tatt skulle overleve neste dag og neste år og neste. Og dette her var jo Guds forordninger, men det var jo ikke Guds ønske. Det var ikke hans hjerte. Og så ser vi dette her, hvordan mennesker sliter, hvordan på en måte også Gud forsøker å komme igjennom, og forsøker på en måte å si, ja, men jeg er god, jeg elsker dere, jeg lengter etter å være sammen med dere. Og menneskene, de har ikke den tettheten og den nærværet på den måten som det var ment fra begynnelsen av. Så de gjør, de snubler, de gjør feil, de styrer, de lever i ondskap, de finner sine egne veier, ikke sant? Du kjenner historien. Og så kommer vi til denne dagen, den her helt spesielle dagen, forsoningsdagen, så lenge etterpå. Og presteskapet gjør som de pleier. De har sine rutiner, det er vaktskifte, det er tid for å gjøre klar lysestaken som de gjør morgen og kveld. Det er tid for å brenne røkelse, og presten han står der foran dette forhenget, han er klar, han har gjort alle tingene, og han er liksom, det er full aktivitet rundt han, er forskjellig, alt må være på plass, dette her er jo forsoningsdagen, og det er så viktig at alt må være helt spesielt, og den gangen så var det så at, i hvert fall utifra det jeg har lest, du må gjerne arrestere meg hvis jeg tar feil, men etter hva jeg kunne forstå, så var det sånn at de gikk ikke helt inn, for de sprinklet det på forhenget, så sprinklet de blodet. De gjorde en hel masse greier før det, så han står der foran forhenget, og han har gjort alt sitt. Og så plutselig, så jeg vet ikke om du kan klare å tenke deg, plutselig så er det mørkt. Mørkt, det er jo midt på dagen. Det faller et mørke, og i det han står der, og han skal prøve å gjøre tingene sine. Ja, men lampene, hva skjer? Vi må liksom få alt på plass her. Hva er det som skjer? Det er mørkt. Det skal jo ikke være mørkt midt på dagen. Hvis du leser da Jesus døde på korset, så var det mørkt i 3 timer. Sola ble formørket. Og jeg vet ikke, forvirringen i tempelet, hvordan det må ha vært, hvordan det må ha sett ut. De hadde liksom pyntet seg og stelt seg, og alt var klart, og vi gjør som vi pleier, og alt det her. Og så er det sånn at dette mørket kommer, og mulig de snakker med hverandre, hva er det som skjer, og det er kanskje ute, og jeg tenker liksom, kikker igjennom, og tenker disse som er inne og jobber, og sånn, og hva er det, hvorfor er det mørkt, hva er det som skjer, dette stemmer ikke, hva er det som skjer, og så etter hvert så begynner bakken å riste. Og disse flotte lysestakene og disse tingene, de begynner å riste, og de kanskje står og holder på dem, og hva skjer her? For det er jordskjelv, det er litt sånn massivt, og jeg kan tenke meg den skrekken de må ha hatt. Dette presteskapet som gjorde hva de pleide å gjøre, de passet på hele tiden, og passet på at forhenget til det aller helligste, alt dette her, at ingen uvedkommende fikk lov å komme inn, men flere av dem tror jeg frykta hva som var der inne. Det var ikke bare at liksom der var det aller helligste og alle disse ritualene, men jeg tror de var redde. Det forhenget må holdes på plass for enhver pris, for vi har hørt om at de som rørte ved helligdommen, de døde på flekken. Jeg tror de var redde for det som var der inne. Det var en ærefrykt, men jeg tror det var mer også en frykt for det som var der inne.
Jeg kan bare tenke meg hvordan det må ha vært. Liksom, først så kommer dette mørket, og det må ha vært skremmende. Alle rutiner brytes. Alt er, det er ikke sånn som det pleier å være. Og alt begynner å riste. Og jeg, kanskje bakken rister sånn at de liksom bare kjenner at de må holde hverandre fast. Og hva i alle dager, og så hører de denne grusomme lyden. Nei, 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 hva skjer? De hører denne lyden at noe revner. Jeg kan tenke meg denne presten som har stått der klar. Til sin store skrekk, det han er redd for der inne. Kanskje han løfter blikket, og så ser han, mens han prøver å holde balansen og prøver å holde alt av fasaden på plass, så ser han fra øverst, så er det noe som skjer. Han hører rivelyden fra øverst, og han ser at det som er der inne er på vei til å komme ut. Vi må, skal jeg løpe? Hva skal jeg gjøre for noe? Det som er der inne, som vi har fryktet så lenge, som ikke vi vet helt, vi vet bare det at den som ser Gud, han skal dø, ikke sant? Og de har hørt alle disse tingene. Det er så farlig og så hellig, og alle det er et kaos der inne. Og denne spjærelyden, jeg vet ikke hvor lang tid dette her varte fra, ikke sant? Det står det ikke noe om, men det revna fra øverst til nederst. Forhenget som skilte. Det samme forhenget, etter min mening, som skilte mennesker fra haven. Som skilte mennesker den ene gangen. Det forhenget som sa hit, men ikke lenger. Hit, men ikke lenger. Hit, men ikke lenger. Og det er så sterkt å bare se på en måte, ja, det står Jesus har banet en vei like inn i helligdommen. Men jeg ser, jeg vet hva som kom inn. Men har du tenkt på hva som kom ut? Hva som ble tilgjengelig for oss i det skillet ble tatt bort. Det skillet som skilte oss ifra hans herlighet, ifra hans nærvær, skillet ble tatt bort av Gud selv. Ikke noe menneske kunne klare det der. Det forhenget var så tjukt at det var helt umulig. De sier at du måtte ha i hvert fall minst to okser som kunne dra det fra hverandre. Noen sier traktorer på denne tidspunktet. Jeg vet ikke helt hva det. Men det var ikke teknisk mulig. De pusset på det, og de ordnet med det, og de styret med det. Dette var liksom hele den fine fasaden, og alt sammen bare ble ødelagt i et nu. Det revnet. Og tenk på forferdelsen og skrekken i ansiktet på presteskapet når de oppdaget at det de hadde forsøkt å holde i orden, det de hadde forsøkt å opprettholde, det skille som de hadde forsøkt å verne om, fordi de trodde at det var meningen at det skulle være sånn. Plutselig så er det tatt bort, og bare, hva gjør vi nå? Og jeg vet ikke hvordan det foregikk etterpå. Jeg går ut ifra det at det var den øverste presten, den som skulle inn på forsoningsdagen. Da. Jeg tror nok det var, han var den eneste som kunne faktisk lappe sammen dette her teppet igjen. Jeg tror de febrilsk forsøkte å få lappet det sammen igjen og få hengt det opp, og det hang i noen ti år etterpå. Men allikevel, så det forhindrer ikke det at den veien den var åpen. Og det som Gud hadde, det kom ut til oss. Og det er som på en måte, jeg kan bare se, som på en måte, hva var det? Var det lov og dom? Var det straff? Var det liksom, nei, det var Guds hjerte, bare hans hjerte brast. Og all kjærligheten hans ble bare utøst over hele verden i det Jesus utåndet på korset. Så ble Guds hjerte ble åpnet og revnet så enormt, fordi at blodet til Jesus, det ble sprinklet på nådestolen en gang for alle. En soning en gang for alle, sånn at nå var den veien åpen. Ikke bare for at mennesket kunne komme inn, men for at Gud kunne komme ut. Endelig så var skillet tatt bort på grunn av Jesu Kristi herlige offer. Hvordan han faktisk valgte å la seg torturere, la seg drepe, la seg slaktes som det perfekte offer en gang for alle. Og ikke bare for at vi skulle få lov å komme inn til Faderen, men for at Faderen skulle få lov å komme ut til oss.
Jeg tenker, forstår vi hvor lenge han hadde lengta? Han hadde lengta og lengta og lengta, og han hadde en plan. Jeg kan tenke meg, det var ikke bare Faderen, jeg tror hele himmelen sto i brus. Jeg tror hele himmelen og himlene, for det står himlene. Jeg tror det var i aktivitet. Jeg kan ikke tenke meg hvordan det kan ha sett ut i himmelen i det øyeblikket hvor dette bare brast og revna, og hvordan hele himmelens herlighet og kraft bare kom ut til hele folket, til alt folket. Og jeg tenker, oi. Det er som du kan bare stille deg midt i denne dusjen og bare sier, yes! Hit me! Og den strømmen, den har ikke sluttet. De prøvde å sy igjen. Men det er ingenting som kan stoppe. Når Gud har åpnet en dør, så er det ingen som kan stenge den døra. Det er ikke mulig. Kjære Jesus. Takk, Jesus. Den hellige ånd flyttet ut. For å bo i oss. Jeg prøver å skal bla opp og bare... Matteus. Herre Jesus. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Oi, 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 oi. Kjære Jesus, hvor i all verden er jeg? Der. Matteus 27. Takk, Jesus. Fra vers 45. Fra den sjette time falt det et mørke over hele landet, like til den niende time. Og ved den niende time ropte Jesus med høy røst, «Eli, Eli, lama sabachthani!» Det betyr min Gud, hvorfor har du forlatt meg?» Da noen av dem som sto der hørte det, sa de, han roper på Elia. Og straks løp en av dem til og tok en svamp og fylte dem med vineddik. Og han satte dem på en rørstav og tilbød han å drikke. Men de andre sa, vent, la oss se om Elia kommer for å frelse ham. Men Jesus ropte igjen med høy røst og oppgav ånden å se. Forhenget i tempelet revnet i to, ovenfra og ned. Og jorden skalv og klippene revnet. Og gravene åpnet seg, og mange av legemene til de hellige som var sovnet inn sto opp. Og etter Jesu oppstandelse gikk de ut av gravene og kom inn i den hellige by og viste seg for mange. Jeg tenker de styrer fælt for å få putta dem ned i grava igjen. Nei, nå må du gå og legge deg da. Du er død, skjønner du. Ja. Kjære Jesus. Ja, det var et sidespor. Men jeg tenker liksom tilbake på igjen der hvor jeg var i forhold til det her med denne presten som sto der klar foran forhenget. Han sto der med lammet, lyteløse lammet. Han skulle slakte, ikke sant? Han sto der klar med det, for det var jo forbildet på Kristus. Han sto der med lammet, sto klar. For blodet skulle sprinkles. Og så revner forhenget.
Og hvor ble det av lammet? Jeg tror lammet gikk fri. Jeg tror lammet gikk fri i all forvirringa der. Lammet som den dagen skulle slaktes, var ikke det lammet Gud hadde utsett seg. Det var det som skjedde på Golgata-høyden. Det var Jesus. Det perfekte lam. Og jeg kan tenke meg så spesielt det må ha vært i himmelen. Og de første som kom spaserende inn på den himmelveien. Det var Jesus. Og så var det røveren på korset. Han hadde med seg den første. Ingen perfekt kristen. Han hadde ikke rekket å gjort noen ting riktig. Og bare ser du bildene av hva Jesus har gjort? Ser du hva han har gjort? Ser du bare, og jeg skulle ønske at vi kunne bare stoppe opp og se det igjen og igjen, hva Jesus egentlig har gjort for noe. Dette handler ikke om tre steg og ditten og datten til bedre evangelisering og sterkere bønneliv. Det handler om hva Jesus har gjort. Det handler om at de skal gå ut og forkynne evangeliet. Gå ut og forkynne evangeliet. Evangeliet om at Jesus har sonet all verdens synd. Og i sin kjærlighet så har Gud bare flerret hele hjertet sitt og sagt velkommen hjem. Velkommen inn. Alle får komme, inkludert røveren som var korsfestet, som faktisk fortjente det. Alle får komme inn. Så som budskapet her, gå ut og bare si at du må komme inn. Kjære Jesus. Vi må ha Markus også, Markus 15. Åh, det er varmt her altså. Kjære Gud. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Her står det igjen det samme, ikke sant? Som står i Markus 15. Jeg synes det er veldig viktig at vi har, at vi liksom ikke bare drar ting ut av sammenhengen, at vi faktisk tar med oss at det står flere steder. Det står Markus 15, så kan vi ta fra vers 33. Da den sjette time kom, ble det et mørke over hele landet, og det varte til den niende time. Sant? Og ved den niende time ropte Jesus med høy røst, Eloi, Eloi, lama sabachthani. Det betyr, min Gud, hvorfor har du forlatt meg? Noen av dem som sto der og hørte det, så det eller sa da, se, han roper på Elia. En løp da til og fylte en svamp med vineddik, og han satte dem på en rørstav og tilbød han å drikke. Og sa, vent, la oss se om Elia kom for å ta han ned, og så kommer det. Men Jesus ropte med høy røst og utåndet, og forhenget i tempelet revnet i to fra øverst til nederst. Igjen og igjen. Andre Mosebok. Takk, Jesus. Hvis jeg har notert meg riktig, så skal det være kapittel 26. Kapittel 26 og fra vers 31. Så skal du lage et forheng av blå og purpurrød og karmosinrød ull og fint tvunnet lingarn. Det skal lages i kunstvevning med keruber på, og du skal henge det på fire gullkledde stolper av akasietre som det er gullhaker på, og som står på fire fotstykker av sølv. Du skal henge forhenget under krokene og føre vitnesbyrdets ark dit og sette den innenfor forhenget. Og forhenget skal være for dere en skillevegg mellom det hellige og det aller helligste. Og du skal sette nådestolen opp på vitnesbyrdets ark i det aller helligste. Og så kommer det flere detaljer her.
Förordningen var att det skulle vara ett skille. Och det värsta var att det skille var väldigt pent. Det var vackert att se på. Du minns att kan ödelägga det, det är ju så fint. Det är ju handlagat, det är ju lagat lin och det är ju Guds förordningar och det är liksom det är, men dessa tingene, även om det var sagt av Gud, så var det mänskeskapt. Men jag vet inte hur många gånger vår dessa religiösa fina yttre fasaderna gör att vi sätter ett skille som människor inte får lov att komma in till Guds hjärta. Och så Guds folk, vi lär dem inte få lov att komma in till han, för att nej, men du måste göra det först och det först och det först och det först och ta inte, smaka inte, rör inte. Åh, du världen, hur mycket fina grejer vi har. Vi dömer och bedömer i vilden sky och nu har jag tagit fram pisken så du får hålla dig fast. Vi dömer och bedömer andra människors frälse och andra människors vandring som om vi själ hade något rätt i det. Det finns kun en anklager. Och jag hoppas inte det är dig och mig. Men den samma dom som du dömer andra ska du själ bli dömt. Och det du sår, det ska du också hösta. När du pekar på andra, så husk på det att det är flera fingrar som pekar på dig. Husk på det att du har ingen rätt till att si du är bra nog och du är inte bra nog och sätta ett skille och ett förhäng och sy samman igen det som Jesus har öppnat. Du ska inte vara som ett heligt prästerskap som är så heligt att du är mer upptatt av att sy igen och göra det fint och vackert att fasaden när lysestaken din är viktigare än folk, när det är viktigare vad slags gardiner du har och vad slags diverse ting och sånt. Jag har varit i settinger hvor det har varit krise hvis man har byttat gardiner. För helligheten försvinner. Ja, det är härligt att du bytte gardiner eller la vär. Jag bryr mig inte om gardiner din. Jag vill höra, har du Jesus? För folk möter Jesus hos dig. Sätter vi upp barriärer och stängsler hela vägen för vi önskar att vara ett heligt prästerskap. Istället för att visa folk i vårt prästerskap så går vi till SIS och så bara avslöjar vi. Det förhänget där är revna. Varsågod. Du får lov att gå förbi mig, så kan du få lov att gå rätt in. Jag ska inte stå i vägen för dig. Jag ska inte hindra något av det du har bestämt dig för. För jag vet att den samma nåde som jeg måtte ha, den samme barmhjertighet, den samme kraft som jeg er avhengig av, den må jeg også gi til de rundt meg. Hvem er jeg til å si lite tro? Eller mye tro? At du har en stor gave eller lite? Hvem er jeg til å si noe sant? Hvem er jeg til å si at, åh, du må gjøre sånn og ditt og datt? Nei, min jobb er å ta handa til den jeg har ved siden av meg, og ta dem med opp til korset, og vise dem hjertet til Jesus. Hjertet hans som blør og blør og blør for oss. Jesus, han har banet den veien så enormt. Ikke bare for at vi skal gå inn, men også for at Guds kjærlighet skal gå ut og bare treffe oss. Og jeg håper det treffer oss som en flere tons trailer i full hastighet. Og moser oss over ende. Det er ikke noe rart at folk ligger strødd når de tar imot Guds kraft i den kraften det kommer. Rett ifra tronen, rett gjennom forhenget og rett i panna. Ikke sant? Den her historien om den fortapte sønn, eller bortkomne sønn, eller alt hva du har lyst til å ikke begynne å vri på flisene hva det står. Men det er faderen som står og venter på at sønnen skal komme hjem, og i det han ser sønnen langt borte, så står han og sier, ja, så kommer du nå, ja. Nei. Faderen i all sin galskap glemmer alt av regler og kutyme og alt. Han løfter på skjørtene og viser fram sine hårete legger og løper. Jeg må ikke snakke sånn om Gud. Ja, men det er jo Jesus som beskriver denne faren. Jeg regner med at han er som en normal mann. Gud er Gud. Men jeg tror denne faren som Jesus beskriver, han løp av all sin kraft. Han väntar inte, han stoppar inte. Och du kan inte löpa med skjort, det vet alla vi som är damer. Och hvis du har brukt kilt så
Vær forsiktig. I de draktene de hadde da, de måtte løfte, de måtte binde opp om seg for å løpe, men det var uverdig for en mann å løpe. Og en mann av den ansienniteten og rangen. Jesus bruker et bilde her som er helt enormt og egentlig overreligiøst. Men han sier, vet du, han legger alt til side, så løper han til sønnen sin. Og så som jeg har snakket om mange ganger, denne sønnen han hadde bodd sammen med griser og kan tro han lukta gris. Og den lukta er ikke mye god. Den sitter i porene, den sitter overalt. Den er uansett hvor mye du skrubler, det tar dagesvis å få den lukta ut av kroppen og ut av ånden. Men Gud bryr seg ikke dutten om det. Han løper og treffer sitt barn med krafta til en trailer i 120 km i timen med full last. Og det han gjør, han kysser ham. Igjen, og igjen, og igjen, og igjen, og igjen. Det er forhenget som er revnet. Det er det som kom ut til oss. Se hvor høyt Gud har elsket. Se hvor høyt Faderen har elsket. Det var ikke Gud som i ondskap korsfestet sønnen sin, bare for å liksom, for en blodig affære. Men i kjærlighet så gjorde han det som var så nødvendig. I kjærlighet så ga han absolutt alt. Han satsa alt på ett kort. Alt på sin plan. Alt for å redde deg. Det er kjærlighet, det. Har du sett disse, jeg vet ikke om du har sett denne filmen Bodyguard eller en av disse her. Altså dette, med disse, altså denne, dette, kanskje du er så heldig, du ser kanskje ikke på film du da. Men jeg har sett den for mange år siden da. Men altså bodyguard er jo det å være livvakt, og en livvakts oppgave er jo rett og slett å kaste seg imellom og ta kula for noen. Sant? Du vet aldri når angrepet kommer. Du kan ha en snikskytter som sitter oppe på et eller annet tak av et eller annet slag. Du vet ikke på noe som helst vis. Og det er som om som Hellige Ånd og som Jesus, som Faderen er, som den som bare holder øye med alle taktoppene og bare vokter deg. Og i det øyeblikket, det skuddet kommer, så kaster han seg foran. Og tar kula. For å redde deg. Det er det Jesus har gjort for deg. Det er det Jesus gjør for deg. Han legger seg over deg og sier, ikke rør. Ikke rør. Jesus har tatt straffa. Jesus har tatt alt som skulle ha. Den grusomme straffa. Vi leser liksom i Gamle Testamentet, så leser vi om alle disse grusomhetene. Om hvordan Gud straffa folket. Og det var sånn, nei, men Gud da, hva i all verden er dette for slags? Men synd må ha straff. Synd, rettferdigheten må skje. Synd må ha straff. Det ligger i det. Og i Guds kjærlighet så straffer han synden. Og i Gamle Testamentet så kan du jo bli helt forvirret. Tenke, en god Gud gjør det her. Hvordan i alle dager? Men når du leser gjennom Gamle Testamentet hvor enormt forferdelig disse tingene var, så tenker du, det er straffa. Og så står det da videre i Jesaja 53, straffen ble lagt på ham for at vi skulle ha fred. Og kan du tenke deg, hvis du ser de straffetingene som skjedde i Gamle Testamentet, tenk deg når Jesus gikk Golgata og hang der på korset. All den grusomheten og straffen traff Jesus. Når Jesus hang der, så var det som en stor trakt. All Guds vrede over alt som vi har fortjent av straff for vår ulydighet. Alt sammen, det ble bare som en trakt satt rett ned i Jesus, og han tok alt samme, og oppslukte døden og alt det her i seg selv. Straffa ble lagt på Jesus. Han stilte seg mellom som en bodyguard og sa, jeg tar det. Ikke rør. Tenk, hvor stor kjærlighet. Hvor stor kjærlighet. Hvor stor kjærlighet. Hvorfor? Jo, fordi Faderen vil ut. Han vil ha oss, han vil ha tak i oss, han etterjager oss, han lengter etter oss. Det er, når forhenget revna, så var det for oss.
Ikke bare for at vi skal komme inn til himmelen og klore oss, liksom bare, komme så vidt over kanten. Nei, det er for at han skal få lov å komme ut til oss og bare mose oss med den han er. Så vi skal se sannheten om hvem han er. Ikke disse kulissene, ikke dette her som folk setter opp som en sånn der fin fasade, fine bilder og et eller annet sånn tull og tøys. Altså, du skal få se han som han er. Det Guds største ønske var at vi igjen skulle få adgang. Adgang til ham. Og det finnes ikke noe menneske. Ikke noe mellommann mellom deg og Kristus og noe som helst. Det finnes ikke noe menneske som du kan sette deg litt på. For du kan bare i navnet Jesus kan du få lov å gå rett inn. Vi skal få lov å leie hverandre inn. Synden, forhenget, ble fjernet. Det ble tatt bort, sier Bibelen. Det ble tatt bort. Det ble ikke bare gjemt bak på kottet liksom, for å ta fram en annen dag. Synden ble tatt bort. Den ble sonet. Og det er sånn, må Gud hjelpe oss til å se, ikke bare, dette var en fin bibelhistorie, men se, ja, men hvis det er sånn, hva betyr det for meg og mitt liv? Når det virkelig er sånn, for det står du skal kjenne sannheten, og sannheten skal sette deg fri. Når du ser hvor høyt han har elsket deg, og hva han har gått til av, Gud kunne bare sagt det at, nei, uff, det er umulige folka, og så bare, står det så kommer i hodet at vi er støv. Vi er sånn, Gud, hvorfor gjør du sånn? Hvorfor gjør du sånn? Hva har vi med? Han er Gud. Og han er så levende opptatt av deg og meg at han vet hvor mange hår du har på hodet. Det står han har telt hvert hår på hodet ditt. Tenk, da er du spesielt interessert. Ja, men, altså, ja, nei, men Gud bryr seg noe, ikke om min forkjølelse. Det er liksom ikke noe sånn, det er jo ingen, nei, det er ikke noe sånn. Du kan ikke drive og bry Gud med det. Hvis han er opptatt av hvor mange hår du har, så tror jeg faktisk han er opptatt av det også. Jeg tror han er levende opptatt av hver eneste detalj i livet ditt. På absolutt alle områder av livet. Han er opptatt av å bygge deg opp igjen til å være den som han har ment du skal være. Og den eneste veien dit, det er å sette den ene foten foran den andre og tusle inn gjennom forhenget, uten frykt. Uten frykt. Uten frykt for straff. Uten frykt for dom. Alt av forbannelser er tatt bort. Alt er tatt bort i Jesus Kristus. Vi er under blodet. Når Faderen ser på oss, så ser han oss gjennom Jesus Kristus og gjennom forsoningsblodet. Men sier, ja, men jeg har syndet her. Jesus har jo tatt det. Ja, men jeg har, ja, men Jesus har betalt. Ja, men skal ikke jeg ha noe straff? Nei, Jesus har fått all straff. Ja, men vi må jo straffe litt, vi må pine oss litt. Nei. Ta imot gaven av hans nåde. At vi har adgang. Adgang. På grunn av Jesu Kristi forsoningsblod. På grunn av at Jesus ga hver dråpe. Og de sier rundt omkring en 6 liter er det på en fullvoksen mann. Det er mye blod det. Det er nok. Det er nok. Jesus han ga ikke bare det hadde holdt meg dråpe. Men Jesus gir i overflod. Så det er nok for absolutt alt. Jesus han sa, jeg er veien. Jeg er veien, sannheten og livet. Det står det at han har åpnet en ny og levende vei. Jeg er veien. Du vet, sånn den der som vi har, liksom, med at vi, når vi skal åpne offisielt, åpne veier og bruer og alt mulig, så skal snora klippes. Vet hvor det kommer fra? Mm-hmm.
Og da når denne, altså, vi har jo denne kulturen, ikke sant? I hvert fall i Norge da. Jeg vet ikke helt hvordan det er andre steder, det kan jeg ikke påstå, men jeg vet jo at det kan si når den offisielle personen da klipper denne snora. Og dette her, denne åpningen foregår, så må den personen som har klippt snora, må ta første turen. Jesus har tatt første turen. Og han sier brua holder. Brua holder. Og vanligvis når en ny vei er åpnet, den gamle er stengt. Det var sånn, ja, ja. Det er full adgang. Fra vi var Guds opprinnelige i Adam og Eva i Edens hage, og vi ble avstengt og utestengt fra løften og fra alt det her. Nå er det sånn, det står bare fri adgang, fri adgang, fri adgang. Kom inn for Guds trone, kom inn, uansett hva det er du trenger, om det er helbredelse, om det er fred, glede, om du trenger hva som helst, så er den tilgangen til å bare komme rett inn til ham, den er ikke stengt. Himmelen er ikke stengt. Den er åpen. Og da skjønner du hvorfor vi er litt gærne innimellom. Den blir litt glad. Dette handler ikke om, altså jeg elsker alt av disippelgjøring og alt der, jeg driver jo med det hele tiden, men det er ikke det som er mitt mål. Mitt mål er å kjenne ham, og gjøre han kjent, og kjenne hans hjerte, og kjenne hans tanker, og lene øret mitt tett inn til brystkassa hans, og høre hjerteslaget, og høre når han kommer med den stille visken, for han sier, Solfrid, dette er veien, gå på den, dette er veien, hit, dit, sånn, sånn. Det her med å kjenne ham, og kjenne ham, og kjenne ham. Og gjennom å kjenne ham, så lukter du Jesus. Jeg skal gi meg noe med det. Det er veldig mange folk som på en måte sier liksom, ja, ditten og datten, og det er så mye vranglære, og det er så mye greier. Og det er mye vranglære, ja, det er det. Men vet du hva jeg sjekker? Det er... Når folk sier meg, hvorfor liker du ikke det der, Solfrid? Så tenker jeg, å kjære Jesus, ikke, åh, nei, jeg har ikke lyst til å... For at jeg har vel et... Jeg har ikke akkurat pokerfjes, da. Så jeg prøver, fordi at det er med den samme dom som du dømmer andre, skal du selv bli dømt, så jeg prøver å ikke... For hva vet jeg? Men mange ganger så er det liksom, jeg, Solfrid, hva er... Så sier jeg bare, det lukter ikke Jesus. Det er målestokken min, det må lukte Jesus, det må se ut som Jesus, det må lukte som Jesus, det må oppføre seg som Jesus. Jeg kan ikke ha mennesker som delger folk i huet med Bibelen, eller tvinger folk til ting, og folk gråter, og da er det ikke omvendelse, altså de gråter fordi de er vettaskremte, eller hva som helst. Er det masse krav og bud og regler og religiøsitet og tvang, og mennesker som dominerer, så tenker jeg at det ligner ikke på Jesus. Hvis det er folk som bare durer og går og profeterer i øst og vest, og kaster seg over folk i øst og vest, og er helt ville, og bryr seg ikke noe om hvem som ser på hva som skjer, og tenker, ville Jesus gjort det? Hva ville Jesus gjort? Hva ville Jesus gjort? Lukter det Jesus? Lukter det Jesus? Bruk det som malen på alt du er. Lukter det Jesus? Hva ville Jesus gjort? Hvordan ville Jesus håndtert det her? Det er gammelt det der armbåndet folk hadde, ikke sant? What would Jesus do? Men du, vær noe sant der. Jeg ser at hvis ikke det lukter Jesus, så vil jeg ikke ta i det. Jeg vil ikke ta i det. Jeg vil ikke bedømme det, men jeg vil ikke ta i det. Jeg vil ikke ha noe som ikke dufter av ham. Som lukter brudgommen. Jeg vil ha kun det. Kun det. Og hvis jeg kan gjenkjenne Jesus i det, da tar jeg det imot, og så bryr jeg meg ikke om hva noen andre påstår. Men når du kjenner igjen ham, og det eneste måten å kjenne igjen ham på, det er å kjenne ham. Ellers så kjenner du ham ikke igjen på noe vis. Så han kaller deg til å komme nær.
kaller deg til å komme tett innpå for å bli kjent med han, da kan du skjelne. Da kan du skjelne ånder, da kan du skjelne hva som er av Gud og hva som ikke er av Gud. Da kan du skjelne hva som er Guds hjerte. Amen. Amen. Kjære Jesus. Jeg hadde visst litt på hjertet. Ja. Åh, takk Jesus. Jeg synes det er så sterkt, den her aaronittiske velsignelsen, den står jo her, og den er bare så... Det står, Herren velsign deg, bevare deg, Herren la sitt ansikt lyse over deg, og det er helt umulig. Og la hans ansikt lyse over deg, hvis ikke du er vendt imot hans ansikt. Hans nærvær, hans tilstedeværelse. La sitt ansikt lyse over deg. Han har revnet hele forhenget, så du kan få lov å komme rett inn på nådestolen og sette deg et boms ned. Det står i Gamle Testamentet, så står det at der vil jeg møte deg. På nådestolen. Mellom kjerubene, der vil jeg møte deg. Han venter. Han lengter. Etter at du skal gå inn uten frykt, uten noe som helst forbehold, ikke for å spørre naboen, ingenting. Du kommer inn på grunnlag av det Jesus har gjort. Og du er god nok. Og da skal Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. La ikke hjertet uroes. Som vi har snakket om her i begynnelsen. Han har stein i skoen. Bekymring. Du skal få lov til det nå, så skal du få lov til om du fysisk vil, eller om du bare er åndelig, altså det må du bestemme selv, men dette her er få av deg skoene, få av deg sokkene, få av deg, få ut den steinen i skoen som presser og som har laget vannblemmer og jeg vet ikke hva. Selv om man er aldri så liten, og la Jesus vaske føttene, for vi er alt reine. Vi er reine. Men føttene blir skittne av vandringen. Og la Jesus, ikke andre folk, men la Jesus vaske føttene dine. La han betjene deg. Da kan du gå. Uten stein i skoen. Mid så jo så et bronsefat. Jesus er klar. Er du? Mhm. Se, det ligger i en sko overalt her. Opp og stå. Takk, Herre. Å, Herre Jesus, jeg bare takker deg for å ha gitt oss adgang. Jeg takker deg, Herre, at du selv har gått på den veien. Og du har sjekket at den er trygg. Jeg takker deg, Herre, at når den veien ble åpnet, så ble den andre stengt. Jeg takker, Herre, at det ikke er noe vei tilbake. Jeg priser deg, Herre, at du valgte å gå igjennom alle disse tingene, og du var det feilfrie lammet som ble offret, som ble slaktet for verdens synd en gang for alle. Takk, Jesus, at du tok alt av straff. Og at ikke vi trenger å frykte for straffen ble lagt på deg. Men jeg takker deg, Herre, at ditt hellige og rene liv, det kommer over oss og i oss når vi bytter ut vårt eget, så vi kan leve rent og hellig. Takk, Jesus, at vi kan ta imot ditt liv, og ditt sinn og dine tanker. Far, jeg bare takker deg for at du valgte å komme ut til oss. Takk at du slapp den hellige ånd løs over oss. Takk, Herre, at... Den strømmen, den er evig, og den er ren, og den er så konstant, og den er så massiv. Hjelp oss til å komme inn i den strømmen, og så får du bare treffe oss i den farta du vil, far. Herre, jeg ber om at du bare skal komme løpende imot oss. Og bare treffe oss midt i panna. Med ditt kyss.
Tack Herre att himlen är öppen. Och att allt är tillgängligt, för skille är tagit bort. Skille mellan oss och dig är tagit bort i Jesus Kristus. Herre, öppna våra ögon så vi ser det. Och tar emot det. Och står i det. Och lever i det. Och ger det vidare. I Jesu namn. Amen. Okay.